Velkommen til denne tekniske guiden om Roomba i 7. Vi er Kelatos Informatika, spesialister på teknisk reparasjon. Vi henter enheten din hjemme hos deg, utfører en gratis diagnose og sender deg et tilbud før vi reparerer. Ingen telefonsamtaler, ingen turer. Vi holder til i Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i BS kroner i velsen. Roomba i 7 kan begynne å lage rare lyder når det er et problem med motoren eller børstenet. Dette kan skje på grunn av smuss, hår eller andre hindringer som påvirker ytelsen. Hvis du ikke fikser dette i tide, kan det føre til alvorligere skader på enheten, og du kan ende opp med å måtte kjøpe ny. For å utføre denne reparasjonen trenger du en skroneruttrekker, tang, en ren klut og muligens noe smøremiddel. Først må du åpne Roomba i 7 forsiktig. Finne skronerudene på bunnen av enheten og skroneru dem ut med skroneruttrekken. Pass på å legge dem på et sikkert sted så de ikke forsvinner. Når du har fjernet skronerudene, kan du løfte av dekselet. Nå skal vi se etter motoren og børstenet. Du kan identifisere det ved å se etter slitasje eller skader. Hvis motoren lager unormale lyder, kan det være at den er skitten eller at det er hår som har satt seg fast. For å fjerne motoren, må du koble fra kablene forsiktig. Vær oppmerksom på hvilken retning kablene går, slik at du kan koble dem tilbake senere. Når du har fjernet motoren, kan du rengjøre den grundig. Hvis den ser ut til å være skadet, må du kanskje erstatte den med en ny. Når du har rengjort eller byttet motoren, setter du den tilbake på plass, kobler kablene til igjen og sørger for at alt sitter ordentlig. Vær forsiktig så du ikke skader de nærliggende komponentene. Etter at du har lukket dekselet, strammes kronerudene godt, men vær forsiktig så du ikke overstrammer dem. Hvis dette begynner å føles for komplisert, husk at vi hos Kelatos henter enheten din hjemme og sender den tilbake reparert. For å forhindre at dette problemet oppstår igjen, anbefales det å regelmessig rengjøre børstenet og sørge for at det ikke er rusk eller hår som samler seg. Det kan også være lurt å utføre en grundig rengjøring av enheten en gang iblant. Hvis du ikke vil risikere skade enheten din, hos Kelatos henter vi den, reparerer den og leverer den hjem til deg overalt i Norge. Lenke i BS kroner i velsen.